alle sammen, Katrine Sørland her, og jeg elsker Zetto-produktene. Det sier jeg ikke bare fordi jeg sitter her, men jeg sier det fordi jeg virkelig mener det, rett ifra hjertet. Jeg har brukt disse produktene i mange, mange år, og er så heldig å være Zetto sin ambassadør. Det er en veldig, veldig kjekk jobb. Jeg får lov å lære og prøve masse fantastiske produkter hele tiden. Det finnes jo ingen quick fix, altså en pille som du kan plutselig få en six-pack av, eller at du får bli rynkefri på ett sekund. Det finnes ikke. Man må investere i gode produkter, og det tar tid. Derfor synes jeg Zetto så amazing. De skreddersyr nemlig produkter til din hud, som gjør at din hud kan bli så fin som bare den kan bli. Det ikke bare jeg som sier at det funker, men det dokumentert over hele verden at dette har effekt. Disse produktene virkelig veldig, veldig bra. Og de brukes og anbefales av leger og sykepleiere verden rundt. Jeg anbefaler Zetto sine produkter på det varmeste. Ikke bare fordi at de funker på meg, men fordi jeg sikker på at de vil funke på deg også.